I de fleste europeiske land er store deler jordbruksområder som brukes til å produsere mat, dyrefôr og bioenergi. Det store presset på naturområder sammen med klimaendringer fører til problemer som jorderosjon, tap av naturmangfold, næringsstoffer og forurensning av elver. Problemene forverres også av hyppigere tørkeperioder og kraftige regnskyll. Men det finnes innovative løsninger. Naturlige og små vannmiljøtiltak, forkortet NSWRM, kan bidra til å øke vannlagringen i naturen og bidra til klimatilpasning. Det kan også redusere konflikter mellom ulike typer vannbruk og miljøkrav. Fortsatt kan det være utfordrende å vite hvilke tiltak man skal velge og hvor de bør gjennomføres. Optane-prosjektet består av 21 institusjoner fra 14 forskjellige jordbruksområder i Europa som jobber med å optimalisere kombinasjoner av tiltak for å holde tilbake vann, jord og næringsstoffer i jordbruksdominerte nedbørsfelt. Lokale interessenter er med i diskusjonene om hvilke tiltak som vil ha best effekt. Data samles inn i studieområdene og går deretter inn i modeller som brukes til å beregne miljøpåvirkning og samfunnsøkonomiske effekter. I tillegg blir dagens politikk og virkemidler analysert for å kunne gi gode anbefalinger. Resultatene og kunnskapen vil bli tilgjengelig for alle via en interaktiv læringsplattform som også gir interessenter mulighet til å gi tilbakemeldinger til Optane-prosjektet. I tillegg til å holde tilbake vann og næringsstoffer, har små naturlige vannmiljøtiltak andre fordeler. De kan bidra til å redusere risiko for flom, tørke og jorderosjon, forbedre vannkvalitet, grunnvannsnivå og leveområder for ulike arter. Tiltakene kan også støtte bevaring eller gjenoppretting av økosystemer, og dermed til klimatilpasning og til å begrense klimaendringene. Kunnskapen fra Optane vil være til nytte for bønder som vil tilpasse seg en mer bærekraftig gårdsdrift, samtidig som de får mer forutsigbare avlinger og inntekter. Rådgivere innen landbruk og vannforvaltning vil kunne gi bedre råd basert på økt forståelse av samspillet mellom ulike typer gårdsdrift, natur- og vannmiljøtiltak. Resultatet fra prosjektet vil også bidra med kunnskapsstøtte for beslutningstakere til å utvikle virkemidler og målrettede insentivordninger. Optane deler metoder, data, verktøy og kunnskap som også kan komme andre eksperter og forskere som jobber med disse problemstillingene til gode. Det er en utfordrende oppgave å velge effektive og riktige vannmiljøtiltak. Men med felles innsats fra alle i prosjektet kan vi skape et bedre og mer bærekraftig jordbruk sammen.